GeoGuessr Battle Royale, men jeg kan ikke bevege meg. Så sist gang vi spilte GeoGuessr Battle Royale, så fikk vi ganske mange wins. Hvis du ikke har sett den videoen, så anbefaler jeg å sjekke den ut. Men, jeg tenkte, hvorfor ikke prøve å gjøre det ett hakk vanskeligere? Så i dag så skal jeg prøve å få en chicken dinner i GeoGuessr Battle Royale, uten å kunne bevege på meg. Alright, la oss ikke somle noe mer. La oss egentlig bare starte med en god gammeldags, eller ikke gammeldags, det er jo relativt nytt. Men vi kjører på, hopper rett inn i det. Som alle YouTuber sier, her spiller vi mot Zachary, Foggy, Popo. Vi har lov til å snu oss rundt, men vi har ikke lov til å gjøre noe særlig mer enn det. Ok, av det jeg ser nå, så ser det europeisk ut. Det er fjell her. Hva slags... dette kan bli vanskelig, folk. Åja, men dette er jo fantastisk. Da vet jeg hvor vi er. Ja da, perfekt. Det er hovedstaden i Andorra. Andorra La Vella. Noen har gjetet Ecuador, Brasil og Bhutan allerede, så akkurat nå så ser det her ganske bra ut. Jeg føler jeg kan bevege meg rundt når jeg har blitt ferdig, når jeg har gjetet riktig, selvfølgelig. Men før det, så er det strengt forbudt. Det var til slutt bare to stykker som røyk ut. Og her tror jeg vi har et problem. Å nei, hva gjør vi nå? Vent da, ok. Jeg tenker at dette er Slovakia, Romania, eller Slovenia. Skal jeg prøve Romania? Nei, det er liksom trehus og... kan være Baltikum et sted. Jeg skulle ønske jeg så etnisiteten på det der litt bedre. La meg prøve. Dette er kanskje longshot. La meg prøve Litauen. Det var ikke Litauen. Det taktiske her å gjøre er jo også å sjekke hva de andre heter som er feil. Ok, det var ikke Russland. Det var ikke Tyskland. Det var ikke Sverige. Ok, det er ingen av de her jeg tenkte å gjette. Skal vi gå for Romania? Det var ikke Romania. Nå er det bare en ting igjen. Kom an. Ingen har gjettet Latvia heller. Det står mellom Latvia og... det kan være Polen også. Hva var det? Estland! Wow! Typisk! Jeg sa Baltikum. Jeg prøvde jo til og med Litauen og Latvia. Og det var... Men da tenkte jeg riktig. Ok, vi må bare prøve en gang til. Oi, her spiller vi tydeligvis mot Jesus. Og en tisselur. Så det er jo spennende. Ok. Hva er det å finne ut her? Dette er neimen ikke lett. Ok, det er mye fjell her. Det er vel egentlig det. Ok, jeg tror jeg noen gang må ta taktikken og prøve å vente litt på de andre. Ser en liten landsbygner der. Er det murhus, eller er det andre ting? Ok, noen har gjettet Albania. Det er spennende. Det er den delen av verden jeg tror det er. Du ser at de trærne her, det sier meg at dette ville ikke vært et klassisk sånn fjellandskap som Bhutan og sånne ting. Dette ser nordisk ut. Dette kunne vært i Norge. Hva om jeg prøver på en cheeky? Skal jeg prøve på en cheeky den? Den var det ikke. Ok, hva med Montenegro? Ok! Folkens! Like and subscribe! Ikke mange kommer til å ta Montenegro her. Ok, vi er kanskje topp tre allerede. Jeg er hyperventilerte. Jeg holder på å svime av her. Jeg må puste. Ok, vi er tydeligvis topp tre. Men vi kan ikke bevege oss. Ok. Hva er det som foregår her? Hvor er vi? Nok en gang ute i skauen. Vi har ingenting å gå på. Bortsett fra... Skal vi gå for en litt søken? En litt raren? Nei, det er ikke Nigeria. Jeg tenker... det kan være Bhutan. Det kan også være... Jeg vil ha is i magen her. De kan ryke. Det kan være Thailand. Det kan være Kambodsja. Det kan være Filippinene. Jeg har litt lyst til å ha is i magen her. Til i hvert fall en gjetter det. Men jeg vil gjette Bhutan først. Jeg har så lyst til å bare gjette dette, vi gjør det. Oh my god. Please. Kan vi vinne på andre forsøk? Kom an. Vær så snill. Dette er et vanskelig land å ta. Jeg er topp 2. Kai har ett forsøk igjen. Klarer han det? Eller får vi det til? Kom an. Vær så snill, Kai. Bare ikke ta det. Jeg vet at du har problemer. Bare please, ikke ta Bhutan. Det er et veldig rart land å gjette. Jeg vant! Let's go! Andre gang! Og så vinner vi uten å bevege oss. Dette er spesielt. Ok, vet du hva? La oss to på rad. Hvorfor ikke? Hallo, hvis ikke du har liket videoen allerede, så vet ikke jeg hva mer jeg må gjøre. Men vi skal prøve å få det til en gang til. Få en chicken dinner til. Vi kan ikke avslutte videoen her. Nei. Vi må få minst to, sier jeg. Og det her er jo litt... det er litt vrient, fordi det her kan være så masse. Jeg tror det her er Europa. Polen har det gjettet. De har gjettet Brasil, det er det ikke.
Du vet, jeg tror fortsatt at vi snakker de områdene her, altså. Så jeg skal gå for Serbia først. Slovenia har det blitt gjetta. Nei. Vi røk. Ok, hva var det? Hvis det var Slovakia nå, så ble jeg lei meg. Nei, det tror jeg ikke det var. Portugal. Yes! Ok, hvor er vi her? Her har vi et skilt. Her svinger veien litt igjen, hurra. Du kjører midt på veien, kompis. Det er jo... Det får være greit. Det er sånn land der de gjør det. Her skal jeg se etter hva folk gjetter. Fordi det at folk gjetter Kanada, Australia, USA og Sør-Afrika sier meg at folk kanskje har sett engelske skilt. Hvilken vei kjører han på sånn egentlig? Hvis vi kan anta at han egentlig skal være der, så kjører han på venstre siden. La oss prøve New Zealand. Nå kommer vi til å ryke her, hvis det ikke er riktig uansett. Ok, nå heter Kenya. Jeg tror vi er i Afrika. Hva om vi går for Eswatini? For det er også i Sør-Afrika, og folk hadde gjettet Sør-Afrika. Big brain move. Altså, jeg så at folk gjettet Lesotho og Sør-Afrika. Da tenkte jeg bare, hvorfor ikke? Oh boy, vi er faktisk i finalen igjen. Kan vi zoome inn veldig kjapt her og finne ut et eller annet? Her står det. Det er noe Storbritannia eller noe greier, men det skal vi ikke ta for god fisk. Er vi i Storbritannia? Eller? Vent da. Jeg skal først gå for den, men jeg tenker egentlig, det er ikke det. Jeg tenker at det kan være Gibraltar, liksom. Men da blir jo det... Nei, ok. Dette var kanskje litt for... jeg var kanskje litt for hisse på grøten. Det er ikke Malta. Ok. Da har jeg lyst til å gjette Portugal. Jeg må bare gønne. Jeg må satse. Det var feil. Nei! Hva var det? Da røyket jeg ut allerede. Nei! Det kan jo hende. Det glemte jeg. Det kan jo hende at han ikke klarer det. Det var Montenegro. Ok. Fantastisk. Det betyr at vi har en ny sjanse. Hva tenker vi her? Hva slags språk? Det der skjer... Østeuropeisk ut, og det stemmer overens. Jeg skal prøve først med en ting. Romania. Please. Det var feil. Jeg må egentlig bare gønne ganske kjapt, fordi jeg vil ikke tape på at jeg er treg her. Det er ikke... Oi, denne personen vet ikke at Hviterussland ikke er mappa i det hele tatt. Kroatia, det kan være Montenegro igjen. Det kan være Nord-Makedonia, det kan være masse, men jeg må gønne på Slovenia. Det var det ikke. Nei, nå må jeg håpe at vår kjære venn Juraj Papak ikke får det til. Nei, han klarte det. Eller hun klarte det. Åh. Liksom, andreplass er jo bra, men etter å ha vunnet i sted, så kan jeg ikke være fornøyd med andreplass. Det går ikke. Ok, murvegg, eller nei, murvegg, det er jo ikke mur, det er jo stein av noe slag. Ok. Dette kan være for eksempel Chile, det kan være Argentina, kan det være Tyrkia? Det kan være Peru, var egentlig det jeg tenkte å si når jeg sa Chile. Det er det området jeg umiddelbart har lyst til å tenke. Skal ha litt is i magen her, fordi jeg vil heller la noen andre gjette feil, i stedet for å bruke opp mine forsøk. Ingen har gjettet så langt. Folk leter. Der, vet du, har Mark funnet nå. Det var ikke Georgia, var det du vet da? Tunisia, det heller ikke. Det får meg til å tenke at de kanskje har sett arabisk. Ikke Saudi-Arabia. Ok, de har gjettet arabisk. Da tenker jeg umiddelbart at vi kanskje kan være her borti. Jordan. Nå har de gjettet mye rart da. Nå har de... Hvordan klarte jeg Jordan? I all verden. Ok, men jeg tar det. Ok, det var bare 5 stykker som klarte seg der. Det her ser umiddelbart litt asiatisk ut, men jeg kan ta feil. Det er jo flotte hus her da. Jeg skal gønne på her. Det her har jeg prøvd på før, og det her har funket før, og det funket igjen. Altså, Bhutan, det er noe med de fjellene her. Du finner ikke de fjellene her og det frodige landskapet. Nesten litt overrasket over de husene her, for de var nesten litt fine til å være Bhutan. Eller egentlig, så tror jeg Bhutan er et sted med selvfølgelig masse fattige landbruksområder og sånn. Men jeg tror også at det er mange, mange veldig, veldig velstående folk i Bhutan også. Holder vi på å vinne her? Nå ser jeg folk ryke ut hit og dit, og Bhutan er faktisk litt vanskelig å finne ut hvis ikke du har spilt. Nei! Gold ass man, eller hva het du? Hvorfor? Ok, det er 1-1. Lite vet gold ass man at vi ikke kan bevege på oss, men det får ikke hjelpe. Hvor er vi her? Står det noe her? So super. Noe tegn. Et eller annet. Det er palma der borte. Jeg tviler på at dette er USA. Du har gjettet Indonesia. Da skal jeg prøve å one-uppe deg og gjøre sånn. Det var ikke Malaysia. Jeg burde kanskje ikke gå ut fra det den personen prøver å gjette. Hva med Australia? Jeg har lyst til å ta New Zealand. Men det er min siste ting å gjette. Kan det være Sør-Korea, liksom? Vent, kan det være Singapore?
Kan det være Singapore? Jeg har gått på den smellen før. Det var Singapore! Let's go! Haha! Tror du? Nei, men ikke vi klarte å vinne en gang til. Åh, tusen takk for at du gjetta Gold Ass Man, var det du vet? Tusen takk for at du gjetta Indonesia og ikke Singapore, for den har jeg brent meg på før. Jeg var på tur å ta New Zealand. Åh, let's go! Se på det her. Mark, Gold Ass Man, dere må vike unna, fordi vi tok vår andre seier for dagen. Det der gikk over all forventning. Nå skal jeg gjøre det smarte her, og rett og slett bare gi meg mens jeg er på topp. Men hvis du har lyst til å se mer GeoGuessr, så må du like videoen og kommentere. Og så må du også abonnere. Hallo, hvis du ikke har abonnert den da, hva er det du holder på med? Skjerpings. Og det har jeg ikke nevnt engang. Jeg streamer hver eneste mandag og torsdag klokka 20:00. Og da hender det nå i det siste at jeg har spilt litt GeoGuessr Battle Royale, så da kan du få lov til å bli med hvis du har lyst. Nok et argument for å abonnere. Men uansett, tusen takk for at du så på. For denne gang så sier jeg takk for maten.